Det ble helt dramatisk vi nettopp har sett, men det datt litt feil vei for deg på slutten her, Robert. Ja, det er jo klart at i dag var ikke dagen, det gikk hele veien. Sånn er det da. Hvor surt er det du spiller deg så ofte til gode posisjoner i dette mesterskapet? Er det glede nå for en andreplass, eller er det gjennomgående frustrasjon for ikke å ta titlen? Nei, det er jo klart man fornøyd med andreplass, men det er jo litt bittert å ikke komme helt til topps. Og det at du setter deg selv såpass ofte i posisjon, føler du at du har faktisk, til tross for at du har en veldig stor titel fra før, føler du at du har hatt litt utur i disse NM-øvelsene i det lange løp? Nei, absolutt ikke. Jeg tror NM er kanskje denne plassen jeg har mest flak, så ja, kan ikke klage på noe. Robert, gratulerer med en fantastisk innsats. Takk skal du ha. Vinner du PLO? Da får vi se. Skal du prøve i hvert fall. Lykke til. Takk. Vi har jo av og til, jeg tror det noen pokerguder, Andrea, som skripter dette på mest mulig spennende måte for å avslutte. Du har to muligheter til å slå han ut, mislykkes, det kommer ned til en pott som egentlig, han er chipleader hvis han vinner igjen, og så er det selvfølgelig siste drået på en Deuce to Seven triple draw. Kan det bli morsommere? Nei, det var i hvert fall veldig spennende, og det skal jo sies at jeg har også vært i fare for å ryke ut i løpet av turneringen, så det er... Det er litt flaks inn i bildet når blindene blir så store uten tvil, og jeg har hatt gode kort. Stokken har vært god. Hva tenkte du da så dama di? Jeg tenkte det var ikke det verste, for jeg hadde jo 3, 4, 5, 6, så 2, 7 hadde jo vært veldig dårlig for meg. Så jeg tenkte det var faktisk decent med en dam. Ja, fordi at du havna jo så nær du nesten kunne en coinflip på slutten der. Ja, du hadde beste hånd inn, men med da at du ikke hadde 2-eren eller 7-eren i spill, så blir det jo vidåpent. Ja, absolutt. Så... Jeg er veldig glad for å bli norgesmester. Jeg har prøvd noen ganger, så det var kjekt å lykkes på dette forsøket her. For du snakker om at du har prøvd en stund. Altså, for de som ikke kjenner deg så godt, og som kanskje er litt nye til pokeren, du er virkelig en av Norges mest rutinerte spillere. Du er en av de som kanskje var en del av denne gamle Stavanger-gruppa som spilte seg opp til å være i verdenstoppen ganske tidlig, og det er jo nesten et paradoks med tanke på hvor ofte du har vært tett på at du ikke har en norgesmestertitel herfra fra tidligere. Ja, jeg vet ikke hvor nærme jeg har vært egentlig, men nei, det skal litt til. Feltene begynner å bli store, så... Og sterke? Ikke minst, særlig i 8-game da, altså i mixgame generelt, så er jo nordmenn kjent for hver... Helt i verdensliten. Vi har jo Tobias Leknes, Alm og Espen og så mange sinnssykt gode, og de er jo best i verden. Så jeg er fornøyd med å være Norges mester nå, men jeg er langt ifra Norges beste i 8-game, det kan jeg skrive under på. Men gøy var det å vinne. Det er noe helt spesielt også med 8-game. Det er kanskje ikke den største payouten, og det main event hadde jo vært fryktelig morsomt å vinne. Hvis du tenker på ren som prestasjon å gå til topp, så er det ekstra gøy at det skjer i akkurat 8-game her. Det kan du egentlig si, for jeg har ikke spilt sykt mye 8-game. Vi har begynt å spille litt på streamen, så det har jo vært veldig gøy, og jeg har lært utrolig mye av de jeg nevnte. Tobias og Kose, og hadde ikke vært for de, så hadde jeg kanskje ikke deltatt engang. Og det tror jeg snakker på vegne av veldig mange, så all honnør til de som deler sin kunnskap, og gjør at miljøet bare vokser og vokser, både i Norge, men også internasjonalt. Og for de som kjenner deg godt fra du slo igjennom som pokerspiller i sin tid, så var du langt fra så sindig som du har blitt med litt mer erfaring. Bobler det litt ekstra innvendig nå? Jeg har egentlig vært rolig hele dag, så litt ekstra nå, men jeg tar ikke helt av. Skal vi spille igjen, vet du? Så nå er det jo potlig med Omaha. Det blir en veldig sen late-reg, men ser de sidler som spiller, så det skal bli gøy. Andreas Hagen, gratulerer. Norgesmester i poker, Mixed Games 2023. Tusen takk.